Hun sitter under bordet. Er det en? Ja! Er det en? Ja, for helvete. Hvor kan jeg? Ja! Jeg får en etter, jeg har ikke så for å se. Oh my god, hun er hoa litt. Hun er alltid hoa, eh? Hun kunne ekstra godt. Men hun er så Hvor visker han herfra? Å nei, skal du skaffe meg? Hva er dette her? Gud, så bra. Hvor visker man seg? Men da er jeg hit og kommer. Jeg er så heit! Så feil ut. Hva er det da? Er det her, ja? Nei? Nei, her. Fjern min kamera, oh my god. Jeg kan ikke så krakke den, jeg kan linde,